Claro. Ian. Tu. Kjør. Vi er i gang med dagens andre panelløp. En Stensrud-rally her i står alene på strek. Tar da føringen ut fra start. 60 meter bak startet to Emeros Amulett. Så er langt ned til tredje gjesten, Gorders Cloudberry, som sto på 220 meter tillegg. Enda lengre da til fire Skorpan CC fra 340 meter tillegg og fra 380 meter tillegg nummer fem Rufsmo. En Stensrud rally her i føringen av ni mot første sving. Fortsatt er det langt tilbake til to Emeros Amulett. Langt fra den til tredje gjesten, tre Gorders Cloudberry. Som fjerde da fire Skorpan CC, deretter fem Rufsmo. Inn mot oppløp for første gang da med en Stensrud rally her i og Amalie B. Martinsen. Fortsatt er den 350 meter tilbake til to Emeros Amulett og Tove Marie Groven. Halv sving fra den til tre Gorders Cloudberry og Maren Grenne. Så er en drøy halv sving tilbake til fire Skorpan CC og Cyril Riset. Avslutter det gjør fem Rufsmo og Mari Palin Mjøen. En Stensrud rally Harry i front. Har fortsatt en god bit tilbake til to Emeros Amulett. Meter bak den har vi nå seks, nemlig tre Gorders Cloudberry. Så er det en 80 meter til fire Skorpan CC. 60 bak den har vi så fem Rufsmo. Ta fatt på siste runden og gjør igjen Stensrud rally her der foran. To Emeros Amulett ser ikke ut til å ta inn noe på forspranget til en Stensrud rally her i. I stedet er det tre Gorders Cloudberry som snart har tatt igjen to Emeros Amulett. Det er nå bare en 20 meter bak. Fortsatt da som fjerde fire Skorpan CC avslutter det hele gjør fem Rufsmo. Nedover siste bortre langside får en Stensrud rally her i føringen. Fortsatt med en nærmere 60 meter til Emeros Amulett. Forbikjøres den nå av tre Gorders Cloudberry. Første 1000 gikk på 2.52. Innom galoppen tre Gorders Cloudberry. Trøbler litt med travet lengre bak, gjør også fire Skorpan CC. Og bare en 50 meter foran fem Rufsmo. 500 meter igjen av løpet for en Stensrud rally her i der foran. Nærmer seg bakfra, det gjør tre Gorders Cloudberry som nå har en 40-50 meter fram. 40 meter bak den igjen har vi to Emeros Amulett, nye 40 til fire Skorpan CC. Nærmere 60 nå fra den tilbake til fem Rufsmo. En Stensrud rally her i føringen nærmer seg stadig vekk. Det gjør tre Gorders Cloudberry når vi svinger inn på oppløp. Inn på oppløp en Stensrud rally her i føringen. Legges ut i angrep tre Gorders Cloudberry som nærmer seg kraftig. Som tredje da to Emeros Amulett opp en par lengder bak den fire Skorpan CC. Deretter er vi fem Rufsmo. Tre Gorders Cloudberry har taket i en Stensrud rally her i midt på oppløpet. Får lengden tilbake til en Stensrud rally her i opp som tredje fire Skorpan CC. Kort galopp for to Emeros Amulett. Avslutter gjør fem Rufsmo. Det er tre Gorders Cloudberry og Maren Grenne som går inn til seier i dagens andre panelløp. Vinner foran en Stensrud rally her i opp som tredje fire Skorpan CC.
Deretter to Emmerus Amulett 5 Rufsmo. Da var dagens poddeløp 2 i mål. Vi skal ha startformprøve klokka 13.20. Og første løp starter klokka 13.50. Pony nummer 2. MRO sammenlitt diskvalifisert for galopp. Ja, og begynner å bli vant med å være på seremoniplass. Maren Grenne som vinner med nummer 3, Gorders Cloudberry. Eller hvordan uttaler du navnet? Ja, Gorders Cloudberry. Du vant jo sist søndag også, du. Hvordan er det å være tilbake? Det er veldig artig. Litt om løpet i dag da. Du hadde 220 meter tillegg. Hvordan så du på oppgaven før løpet? Jeg tenkte bare å kjøre fort fra start. Så fort som mulig fra start, og håpet at du skulle ha litt krefter igjen på slutten nå? Ja. Hva tenkte du på oppløpet da? For da du lå jo fortsatt bak da, hadde du fortsatt mulighet, hadde du trua på at det her skulle gå? Ja, jeg begynte å få mer og mer trua. Hvis du skal si, hva er den beste egenskapen til denne Gorders Cloudberry? Jeg vet egentlig ikke helt. Den er rask eller sterk? Ja, hun er super. Super, ja. Ja. Gratulerer. Tusen takk. Maren Grenne med Gorders Cloudberry vinner dagens andre ponneløp.